Den smakte maten, eller? Det var helt nydelig. Så bra. Jeg har stått og kokkelert litt i hele deg nå. Jeg husker jo forrige gang vi møttes, så sa du at det her var livretten din, og da tenkte jeg at da får jeg vel lage det til deg da. Du burde starte karriere som kokk, du. Men det skal sies at jeg synes det er veldig spennende at du jobber som jordmor. Ja, altså det er sikkert fint å være kokk. Men jeg vet ikke, det er bare ingenting som kan måle seg med den følelsen av å ta et liv, eller ta imot et liv. Nei, jeg tror ikke jeg ville bytte det mot noe. Den er ikke dårlig. Nei, du får ta med meg en gang. Men nå som dette her er vårt tredje stemnemøte, så er det kanskje på tide å ta det et skritt videre. Vet du hva, det høres ut som en veldig god idé. Jeg driver og maler taket der inne, så jeg må bare ordne ferdig kvarten. Er det greit? Hva sier fra når jeg skal komme? Herregud, det er skott. Herregud. Der er det. Beklager, jeg skjønner ikke hva du mener. Klart det. Posten av Slem, her er den på Spotify. Jeg heter Arthur Hauge, og jeg er en seriemorder. Åh, se på den lille gullgutten din da. Åh, er han lekker. Han er skjønn, se på den lille, bitte lille. Åh.
Da jeg ble født, så endte det med at jeg drepte mamma. Gudrun? Hva som skjedde vet jeg ikke, men det jeg vet er at fatteren ga meg skylda for at jeg drepte den store kjærligheten hans. Og hva skjer med Gudrun? Gudrun, svara da! Gudrun! Nei! Nei! Kan du inte sluta upp och se på den där jävla tvn i 1 sekund? Gå ut i kjøkkenet og hente en bjørnunge til far din. Du lurer kanskje på hvorfor jeg ble seriemorder. Regner med at du tenker at jeg sikkert dreper for å få ut aggresjon som min trøblete barndom har påført meg. Det hadde i hvert fall vært jævlig klisjé. Men det er nok ikke derfor. Og det at jeg vokste opp med et fyllesvin av en far som ofte sa til meg at han skulle ønske jeg aldri ble født, det har ikke påvirket meg så mye. Jeg husker første gangen jeg tok et annet liv. Eller, det første som var med vilje i hvert fall. Det var det som var starten på noe som kom til å bli større enn jeg noen gang kunne forutse. Det høres sikkert ganske psykopatisk ut, men det å kjenne livet til den katten forsvinne i armene mine, det var en oppglødd følelse. Jeg følte meg som allmektigheten selv der jeg sto. Det tok noen år før jeg begikk et nytt drap. Jeg var så besatt av utdanning og så videre, så tankene mine var på et helt annet sted. Jeg drev og studerte så jeg kunne bli jordmor. Ganske ironisk at det ble levebrødet mitt, men tanken på å ta imot liv, men også ta liv, den likte jeg godt. Det føltes liksom som at jeg jevner ut befolkningen. Nok om det. Flere år etter at jeg kverka den katten, så tok faderen med meg på jakt. Han var ikke lenger den der alkoholiserte fyllesnabben jeg vokste opp med. Han tatt seg sammen da. Ja, Arthur, hvordan går det på damefronten da? Er det noen søte damer i klassen din? Det var ju synd med amerikanerna då. Och det flyr. Men så går det när skäggaporna får det som de vill. Nej, jag må gå och slå en läns. Men får vi se om du får något gjort då medan jag är borta. Det her var muligheten min. Det var virkelig den ene sjansen jeg hadde ventet på. Etter alle de årene så kunne jeg endelig føle på hvordan det var å ta et mer betydelig liv enn den katten. Arthur? Var är det, Arthur? Og nå skulle det skje. En mann som i hele mitt liv har brakt meg terror og sjelekval. Arthur! Og hans liv lå i mine hender. Jeg er allmektigheten.
Det er jeg som bestemmer mellom liv og død. Da kula traff den fete skallen hans, så kjennes det ut som en kappe av metall ble løftet fra ryggen min. En svulst ble fjernet fra hodet mitt. Hallo? Hei, det har skjedd en ulykke. Dere må komme nå. Please. Jeg husker da jeg var barn, og fatteren hadde sovnet inn i alkoholens dvale. Så hadde jeg fri tilgang på alle DVD-ene og VHS-ene vi hadde hjemme. Det var mest filmer med ekstrem vold og unødvendig nakenhet. Jeg pleide å se så mange av de filmene jeg kunne når han sov. Kanskje det rett og slett var de grafiske filmene som startet min fascinasjon med døden. Drit! Jeg vet at det jeg gjør er feil. Men jeg skal ikke lyve og si at jeg ikke kjenner på en ørliten nytelse når jeg dreper. Men da jeg sto der med den lille jenta, kjente jeg på at det her kanskje har gått litt for langt. Så da var vi her, da. Ved historiens slutt. Siste verset er i ferd med å bli sunget, og nå er det bare ett offer igjen. Det er deg. Hele livet har jeg jobbet mot det her. Mitt største verk. Så lenge jeg kan huske, så har jeg vært et offer for samfunnets ekskommunisering. Det var helt opplagt at jeg trengte hjelp. Så nå vil jeg heller hjelpe andre som har det sånn som jeg. Kunstverket her representerer alle som har falt utenfor systemet. Og de som liksom skal passe på at alle har det så jævla bra, de skjønner jo faen meg ingenting, og nå er jeg lei! Lei de jævla kujonene som ikke gjør noe annet enn å slekke sin egen ræv og tilfredsstille egne behov. De tenker aldri på oss. Så nå håper jeg at de som ser det her, ser dem som trenger hjelp, og som trenger noen å snakke med. Så nå er det på tide at jeg fullfører mitt helgenske verk. Mitt magnum opus.